Hei og velkommen til en ny episode. I denne episoden så skal vi snakke om noen nyheter om olje. Det ble nemlig nettopp funnet et nytt oljefelt i Framfeltet, så et område i Nordsjøen. Nordsjøen Norges kyst, eller mer eller mindre nær Norges kyst, der det funnet olje, og det første oljefunnet i 2024 for Norge. Og dette oljefeltet estimert til å være ca. 13 til 28 millioner fat med olje stort, så det ikke et kjempestort felt, men det stort nok til at Equinor, selskapet Equinor, har lyst til å utvinne denne olja, og det også gass, så det olje og gass i dette feltet. Og det som de kan knytte nærliggende infrastruktur, altså infrastruktur, oljeplattformer som ligger i nærheten, de kan bruke dem til å ta opp denne her olja. Greit, oljefunnet i seg selv ikke kjempeinteressant, men det som interessant at Norge fortsetter å lete etter olje og gass. Det kan man jo selvsagt forstå, siden olje og gass har gitt utrolig høye inntekter til Norge. Olja har på mange måter gjort Norge til det rike og utviklede landet som vi i dag. Men vi må stille oss et spørsmål. Hvor lenge skal vi lete etter ny olje? Ok, greit, vi har oljefelter. Selvfølgelig har vi lyst til å ta opp olja på disse her feltene som vi allerede har, olje og gass, fordi verden trenger olje. Man trenger olje i industri, og Norge et trygt og demokratisk land. Så det kanskje, altså jeg vil påstå at det bedre å kjøpe olje og gass fra Norge enn fra mange andre land. For eksempel land i Midtøsten som ikke har så gode demokrati, eller det ikke demokrati. Så da det bedre å kjøpe olje og gass fra Norge. Men hvor lenge skal Norge holde på å lete etter ny olje og gass? For vi må jo håpe at på et eller annet tidspunkt så kan verden gå fra olje og gass til fornybare kilder for energi som ikke forurenser, som ikke slipper ut klimagasser som karbondioksid, CO2. Så Norge har ikke bestemt seg. Det uenigheter mellom de politiske partiene, så Miljøpartiet De Grønne har ikke lyst til å lete etter ny olje, mens de store partiene, både på høyre- og venstresiden, Høyre, partiet Høyre og Arbeiderpartiet på venstresiden, begge støtter oljeutvinning. Begge vil at Norge skal fortsette å både ta opp olje og lete etter ny olje og gass. Men hvor lenge kan dette fortsette? For på et eller annet tidspunkt så må vi håpe at verden kan gå over til fornybare kilder, og da kan plutselig olje og gass ikke være lønnsomt lenger. Vi må gå over fra olje og gass, som en stor del av norsk økonomi, og vi trenger en lang periode for å omstille oss, omstille økonomien, altså gjøre at økonomien ikke så avhengig av olje og gass, og gjøre at vi kan satse på andre næringer, andre gründervirksomheter, altså startups, og så nystartinger, altså nye bedrifter. Vi trenger mer innovasjon. Så dette et spørsmål vi må stille oss. Danmark, som også har bitte litt olje, har bestemt at i 2050 så skal Danmark ikke lenger ta opp olje og gass. Eller i hvert fall ikke olje. Men det mye lettere for Danmark, siden de har mye mindre olje og gass. Den danske økonomien ikke veldig avhengig av olje og gass, sammenlignet med den norske, der olje og gass en stor del av økonomien. Så
Hva tenker dere? Bør Norge sette en dato for når vi skal slutte å for eksempel lete etter olje og gass, og når vi skal slutte å ta det opp? Eller som oljesektoren og gassektoren i Norge sier, som Equinor sier, skal vi vente på at markedet gir oss en beskjed? Da jeg personlig redd, hvis vi bare skal se på markedet, da jeg personlig redd for at vi kan få et stort sjokk i norsk økonomi når plutselig gass og olje kanskje ikke lønnsomt lenger. Hvem vet? Det det bare fremtiden som vil vise. Ok, så det var alt for denne videoen. Jeg kommer også til å lage noen lengre videoer der jeg tenkte å diskutere mer om olje og gass i Norge. Men hva tenker dere? Bør Norge fortsette å lete etter olje og gass? Eller bør vi sette en dato for å avslutte det? Det var alt for denne videoen. Ha det bra.